til Farming Simulator. Da begynner vi. Da fortsetter vi bare der vi slapp. For at jeg prøvde å lage episode. Og vi klikk. Sånn. Beklager dårlig bilde, men der mine ting. Ok, da får vi ta denne. Jeg kjøpte i stedet når jeg skulle lage episode, så kjøpte jeg rundballpresse og slik her krok, og det ganske smart. Og vi kan komme en klant på det, men I don't egentlig ikke care. Der krasjet jeg visst litt. Forstår meg litt, ja. Slik. Ja, da bare skal jeg ordne en liten teknisk ting. Beklager at det blir litt sånn dårlig video, som stort sett dere alle synes det er. Jeg kan ikke få det i hvert fall. Så jeg prøver altså mitt beste. Så får vi bare fortsette. Kjørende inn her. Det blir en kort video. Det var bare så hele det alle vet det. Skal vi se her da. Da tar vi på rundballpressen. Hvis det er en som har mobbet en venn av meg, så garantert den. Hvis du ser på denne videoen, og du vet at det er du som har gjort det, fuck deg, ja. Han var kjempelei seg, så dislike han, ass. Okay. Det synes jeg var dårlig gjort, han. Roting Magic Batter. Ok, det synes jeg var veldig slemt gjort, og han synes jeg kan si unnskyld for at han var så tøff i kjeften mot den. Dynket han ned i vann og en sølvplikt og prøvde å dra ut tørren til å drikke det. Så du som vet at du har gjort det, fuck deg. Du er en jævlig dårlig person. Det gjør han. Ja, men nå får vi gå over til noe annet. Ja, vi spiller farming. Jævlig lite skal gjøre egentlig i dette spillet. Kjører bare traktor i dagen. Det er livet, altså. Det blir sånn cirka 2 rundballer. Men jeg mener at det blir i hvert fall. Så det blir ikke så mange, for det er så liten ikke farlig. Jeg er på ansvar for mobba. Hvis du blir mobba og ser på denne videoen, aldri gi deg. Det er en som mobber meg. Han skal få skikkelig. Ja, vi kan ta rundballen, og så kan vi vel avslutte. Det har gått 4 minutter og 17 sekunder. Ok da. Så tar vi bare dette rundballiten, og så tar vi den opp til plassen, og så skal vi avslutte. Når ikke videoen blir sånn alt for lang. Som en fiskestang. Det var 2 stykker som var med og mobba, så fuck dere to. Jeg kommer til å få en skikkelig juling en dag. Når dere får det, så er det faken ikke å komme til meg og si «Åh, nei, unnskyld da».
Den dagen skal dere få oss. Ok da, det har gått 5 minutter alt. Jeg skjønner den der, og da tror jeg faktisk bare avslutter. Jeg kan ikke lage så lange videoer lenger. Det er dårlig tid, så too long, too far. So long. Men jeg skal spille litt off-cam, så jeg kommer litt lenger. Så takk for at dere så på. Gjerne klikk like og abonner kanalen. Det setter vi svært stor pris på. Takk. Ha det!